Hola amigos. Ja, det er vår siste kveld i Guadalupe i denne omgang. Vi tar turen hjem igjen til Merida i morgen. Men nok ikke så veldig lenge til vi kommer tilbake til Guadalupe. Vi kommer alltid tilbake til Guadalupe. Det er veldig fint turterreng her. Noe vi skal se litt på nå. Dette er en tur fra tidligere i dag. Nå skal vi gå Ruta de los Ermitos. Det er ikke akkurat noen direkte flat rute. Ja, her var det meningen at fotgjengere, kanskje til og med også kjøretøy, skulle passere over sultjernbanen. Vi står jo midt på der skinnene skulle ha låget nå. Vi skal opp denne veien. Så vi har ganske mange høydemeter igjen. Og jeg kan ikke filme hele stien, for dette det krever for mye energi. Vi har kommet ganske høyt opp nå. Der ligger byen. Og rett bak oss, rett bakom det treet, ligger den første ermitaen. Hva en ermita er? Ja. Vi har ikke akkurat noe tilsvarende i Norge. For meg er jo katolsk kirke, men bedehusene i Stavanger er vel kanskje litt av det samme. Ermita de San Blas. Hvem San Blas er? Ikke spør meg. Ja, på grunn av at vi er så nær byen nå, eller nær og nær, på grunn av at vi har fri sikt i byen, så er det 3G-dekning på telefonen. Resten av stien har stort sett bare 2G, men her er det 3G. Ja, vi har vært på toppen av det fjellet der. Men det blir ikke i dag. Det er det for varmt det. Ja, nå har vi jo kommet betydelig høyere enn Guadalupe by. Men vi skal enda litt høyere. Den ermitaen som nå ligger akkurat midt i bildet, skal vi opp til før det begynner å gå ned igjen. Og der var ermitaen Santa Catalina. Der er en til ermita i nærheten her. Men det er for varmt å gå der til. Så den får vi ta en annen dag. Til høsten. Ja, sånn ser det ut inne i ermita Santa Catalina. Og litt av en romklang der også. Ja, så nå skal vi bare komme oss ned bakken igjen. Det er ganske langt ned. Se der nede ligger byen da. Og byen ligger jo høyt over der vi skal ned, for vi skal jo helt ned til campingplassen. Så vi da ligger i botten et eller annet sted nede i der.